Nei, jeg er jo en venstremann på min hals, jeg. Bodde i Egersund siden 1972 og jobber som avdelingsleder på den videregående skolen. Far til 3 barn. Gift, bor i Hafsøyen i Egersund og politisk engasjert nå i 5. periode som jeg går inn på. Sånn offisielt, men 72, valgkamp, EU, eller da heter det EEC, det var dråpen. Nei, det var miljøpolitikken. Engasjementet for til bærekraftig utvikling. At vi hadde et ansvar, vi som bodde her. Så det var det som gjorde det. Og så etter hvert så er vi sikkert tilpasset oss litt, kanskje. Men Venstre er partiet fortsatt ennå. Jeg har jo fått øye for at andre ting enn miljø når vi skal drive lokalpolitikk. Og det er jo lokalpolitikken som er mitt hjerte nærmest, for Egersund er jo en fantastisk by å bo i. Og det er mange muligheter her, og samtidig så er det noen små grep vi kan gjøre for at det skal bli enda bedre. Og det at i Egersund er det kommet mange ny industri til, med mange nye innbyggere, og det har gjort at kommunen er blitt en rausere plass å bo for alle. Nå er det sånn at vi kan få lov til å være oss selv mye mer enn vi kunne for 30 år siden. Og det er en positiv utvikling. Nei, det skulle nesten spurt folk da. Men jeg kan i hvert fall si litt om at jeg har vært i det politiske livet da, i snart, i 16 år, og er klar for 4 nye. Og jeg tror selv at jeg kan samarbeide med folk. Jeg er veldig resultatorientert i den forstand at å finne løsninger er noe som jeg er interessert i. Men da må du ha folk med deg for å få det til. Det kan ikke være et sololøp. Samtidig på noen områder kompromisserer jeg ikke i det hele tatt. Men det har for så vidt ikke vært et problem det. Det tror jeg, for jeg vasser jo i ungdom. Og da blir du jo utfordret hele dagen, både på hva du sier, og hva du gjør, og hvordan du er, og hvor ofte du skifter T-skjorter, og i det hele tatt. Og det er klart at det er med å utfordre oss. Du må hele tiden spørre hva er vitsen med å lære matematikk. Hvorfor skal jeg gå på skole? Og det er jo sentrale spørsmål, for kan jeg ikke et godt svar på det, så har jeg jo ikke noe som lærer å gjøre. Og kanskje jeg sier noe om det gode livet i Egersund, så har jeg ingenting som politiker å gjøre heller. For vi er jo en fantastisk kommune å bo i. Og det mener jeg, og optimisme er noe som vi burde hatt mye mer av. Heldigvis er det mange enkeltindivider i Egersund som står på. Jeg kan nevne eksempelvis Egersund byutvikling med Johan Åkre, en person med engasjement, gir gass, får ting til. Og du kan se Gudrun Åstad som lager lokalt museum og inviterer folk til å komme og kikke. Veldig bra. Henrik Einar Seglem. Altså jeg kan ramse opp flere som i siste året i media. Og samtidig så er det mange av oss som er engasjert i lag og foreninger, som jeg mener gjør en kjempejobb for Egersund kommune, men det er jo fantastisk for oss selv å være med. Det er jo kjekt å være leder i speideren. Altså det gjør meg noe. Og det gjør kommunen noe. Veldig mye. Nei, det gode liv, det er at jeg kan være trygg der jeg er, at jeg kan få lov å mene det jeg vil, at jeg kan få lov til å gjøre sånn som jeg synes er rett. Og da har jeg nevnt 3 viktige kvaliteter som jeg mener at alle egersundere skal få lov til. At hver enkelt egersunder, de har sin rett og sin menneskeverdighet til å gjøre det. Og så skal vi andre, vi trenger ikke mene noe spesielt om det, men akseptere at sånn er det faktisk. Og at Egersund så kan du faktisk gjøre det.